sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er mat på lørdag. I dag så skal vi lage pasta carbonara a la Guro. Det her er en oppskrift som jeg hadde på matbloggen min, som jeg skrev i 2013, som het Hjelp Guro lage mat. Det var det året jeg lærte meg å lage mat. Så i dag så tenkte jeg skulle vise dere hvordan man lager den. Den er veldig enkel, og det du trenger, det er... Du trenger kokt pasta. Det her er brown rice pasta. Så har vi 4 eggehvitter, 1 spiseskje smør, 1 finhakka løk, ca. 4 spiseskjer parmesan, 2 pakker oppkuttet bacon og 1,5 dl med matfløte. Mye av den retten her skal gjøres etter at baconet er stekt og pastaen er kokt, fordi det skal ikke varmes opp. Så det vi gjør nå er at vi tar med vårt baconet, smøret og løken bort til stekeplata, og så tar vi det derfra. I en litt varm stekepanne så har jeg nå smøret. Jeg vet at smør trenger man jo egentlig ikke for å steke bacon, men jeg skal ha litt rann allikevel, fordi at det hjelper til å sette smak på selve sausen også. Da bare har vi opp i baconet, og så jobber jeg litt rann med det for å bryte det opp sånn at det ikke er i sånne klumper. Og så skal det få lov til å steke i et par minutter før jeg har opp i løken. Da skal vi blande sausen. Da tar vi egg og fløte. Og så visker vi det sammen. Jeg glemte å nevne det i sted, men vi tar også litt pepper oppi. Det er også veldig godt med bladpersille eller litt chiliflak. Simsalabim, så var sausen ferdig. Det gjør nå bare at jeg heller baconet og løken opp i samme pasta. Og så rører vi godt sammen. Så har vi sausen over her. Hvorfor vi ikke varmer sausen er jo fordi at vi har med rå eggevitt å gjøre, og vi har ikke lyst til at det skal liksom begynne å koke eller stekes hvis du blander det, eller hvis du varmer det. Så det varmes liksom av pastaen og bacon og sånn. Da er middagen servert, og vi bare tar en liten smakebit, bare for å sjekke at den er god nok så vi kan servere den til folk. Det er viktig. Viktig å smake på ting, folkens. Det er godt. Det er veldig, veldig godt. Server gjerne med litt hvitløksbrød eller noe sånt ved siden av, det er sikkert kjempegodt. Så sier jeg bare tusen takk for at dere så på. Gi denne videoen her en tommel opp hvis dere liker mat på lørdag-videoer. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere neste video som kommer allerede i morgen. Vi legger ut video hver dag. Så får dere ha en fortsatt fin lørdag, og så ses vi i morgen. Ha det!